Kanskje kofferten har egentlig gitt hjem, så, eller egentlig har jeg jo gitt hjem. Så akkurat nå så vet jeg faktisk ikke hvor jeg skal gjøre meg. Jeg ligger og sov, så ingen starter telefonen. Heldigvis har jeg bolle og sjokomelk, og jeg er ganske varm. Men jeg har ikke sovet eneste sekund i natt, så det hadde jo vært litt leilig å få i seng og sove. Men jeg klager ikke, jeg har satt meg selv i denne situasjonen, så jeg får bare sitte på marka her helt til noen forhåpentligvis ringer meg og slipper meg inn. Ja. Nei, vi... Folk må tro jeg ikke har lik noe forbi her, sitter jeg her med en koffert og prater til en telefon. Ja, nå ser dere at det begynner å bli ganske lyst her, så det begynner vi i morgen. Så etter litt over en time så gir jeg opp. Så nå venter jeg på T-banen og skal inn til sentrum, og der jeg finner et perfekt hotell. Så jeg skal boke meg inn for natten og dagen. Og, ja, det blir deilig. Jeg har ingen aning på hvor jeg er på tur henne. Jeg vet ikke om det er et hotell denne veien en gang. Jeg har vært inne på 5 hotell. Alle er fullboka. Og jeg er så trøtt. Ja, da var vi inne på hotellet. Ikke det største rommet, men ja, her er det i hvert fall en seng. Nå skal jeg endre legge meg.